Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Akkurat nå så ser dere at jeg befinner meg et helt annet sted enn hva jeg vanligvis pleier å være. Og det er fordi akkurat nå så er jeg i Trondheim. Jeg er her og besøker familien til Sondre, Josefine som dere har sett på kanalen før, som også er min beste venninne. Så vi har vært her i et par dager, rett og slett bare koset oss på påskeferie. Og jeg reiser hjem i morgen, så jeg tenkte i dag å rett og slett ta dere med på dagen, rett og slett litt sånn 24 timer i Trondheim. Vi har sykt mange spennende planer. Vi skal blant annet reise og besøke Norges mest hjemsøkte kirke. Fordi det er flere av dere som bare, å nei, det kommer ikke du forklarlig på søndag, og det har jeg sykt dårlig samvittighet for. Så da tenkte jeg rett og slett å kombinere en vanlig video med du forklarlig, i og med at vi i dagens video skal besøke Norges mest hjemsøkte kirke, luske litt rundt, se om det skjer noe paranormal aktivitet, og rett og slett bare fortelle dere litt om kirka. Så jeg håper dere er spent på det. Jeg kommer selvfølgelig til å fortelle dere mer om det etterpå. Men nå tenker jeg rett og slett bare å komme ned til de andre, spise litt frokost, så sjekke igjen med dere om få minutter. Ok, så da er klokka litt over ett. Vi har spist frokost, egg og bacon, og vi har fått ordnet oss og fiksa oss. Og nå tenkte vi å komme oss ut og ta neste buss inn til byen. Og som jeg nevnte for dere i stad, så skal vi jo noe veldig, veldig, veldig spennende. Vi skal nemlig besøke en av Norges mest hjemsøkte steder, i tillegg til Norges mest hjemsøkte kirke, nemlig Nidarosdomen. Og til dere som ikke vet hva Nidarosdomen er, så er det Norges mest populære kirke. Største, eldste. Den er eldgammel, sier Josefine. Og jeg har fortalt litt om Nidarosdomen i mine tidligere du forklarlige videoer, hvor jeg blant annet forteller om en visstnok munk som skal gå igjen i kirken. Det er masse historier om blodige avtrykk og ulykkelige forelskelser som bare har endt i tragedie. Det er jo ikke rart når det er en av Norges eldste kirker at det er mye paranormal aktivitet og hjemsøkte ting som skjer der. Så jeg gleder meg i hvert fall sinnssykt mye til å sjekke det ut. Jeg skal ta dere med på en liten spøkelsesjakt i dag. Se om vi, ja, føler noe paranormal aktivitet på kroppen. Så er jeg selvfølgelig sykt spent på å bare gå rundt kirka og se. Fordi de gamle kirkene, trust me, de er egentlig creepy nok i seg selv. Ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig og gleder meg til å ta dere med, så jeg håper dere er klare for en real spøkelsesjakt i Nidarosdomen. Okay, så nå har vi kommet oss inn til byen. Torget, er det det heter? Ja, bare midtbyen. Midtbyen. Og vi skal ta oss en tur opp til Nidarosdomen. Så jeg spotter Nidarosdomen right there. Og jeg har tatt meg Josefine fordi at jeg er jo ikke kjent i det hele tatt. Og jeg har jo aldri vært her før. Men Josefine bor jo her, så hun er jo litt kjent, så derfor tok jeg med meg Josefine. Så vi får gå og utforske litt og se om vi finner noe spennende. Jeg har jo sykt lyst til å komme inn i kirka, men jeg vet ikke om det går. Om det går, da freaker jeg ut, da blir jeg så glad. Men enn så lenge så får jeg bare utforske litt sånn utenfor og sånn. Nyten fra utsida. Ja. Men det blir i hvert fall sykt spennende. Jeg gleder meg. Woo! Everybody. Ok, skal vi se om det er oppe? Nei, det er ikke oppe. We're inside, you guys. Her er den berømte kirka, dere. Se så svær den er! Altså, det er insane! Altså, det her er helt ærlig litt freaky. Sånn to be honest. Fy søren. Altså, det er jo en sykt fin kirke. Men det er bare sånn. Se på de figurene som henger ned. Altså, tenk om det bare hadde dukket opp en munk i vinduet der nå. Da hadde jeg freaket ut. Kirka den er så ekstremt stor. Så se hvor liten Vik ser ut i forhold til den. Da er bare snill. Det ser bare litt som en liten fis sånn. Oh my god, ok, her er det creepy.
Det er ansikter overalt her. Asj! Åh, fy fader, tenk det her om kvelden, Josefine. Men fy fader, så sjukt fin. Altså, det er jo dødsfint. Men ja, jeg kan forstå det er mye paranormal aktivitet her om natta, ja. Nå har dere jo sett hele kirka, basically. Den er jo dødssvær, og tanken på alt som har skjedd her er helt sykt. Josefine fortalte meg at kirka har brent flere ganger. Og som dere sikkert alle har hørt, så er visstnok Harald Hårfagre begravet under kirka. Den hellige Harald Hårfagre. Hvor visstnok håret og neglene hans fremdeles vokser. Vet dere ikke hvem det er, så søk det opp på Wikipedia. Og det har også skjedd så sykt mye mer her, har jeg hørt. Som jeg fortalte dere i sted, den munken som visstnok går igjen. Og jeg vet jeg hadde vært helt sinnssykt freaka ut om jeg hadde vært her på kvelden. Og jeg tror nok det ligger, de fleste som ligger her på kirkegården, tror jeg er hellige av noe slag, eller veldig, veldig viktige personer. Det er vel her konger begraves og sånn. Konger og dronninger, jeg tror det. Kirkegården er ikke så stor, nei. Og altså, det er jo creepy her. Selv om det er dagtid, og selv om det er folk her. Så det står at jeg har søkt opp litt på nett nå, og det står alle som har vært her, spesielt da om kvelden, skriver at det er en veldig spesiell energi rundt området og over kirka. Og at de aller fleste som har vært inne i kirken alltid får en sykt uhyggelig følelse når de er inne. Og jeg har så lyst til å komme meg inn, men det er jo stengt nå. Ok, så jeg har fortalt sykt mye om den munken. Jeg nevnte munken dritmange ganger. Og jeg søkte opp nå. Og det står, kanskje Norges mest kjente spøkelse. Munken skal ha blitt observert for første gang under en gudstjeneste i 1924. Da med en blodig stripe på halsen, ifølge bispinne Marie, dukket han opp i søylegangen. Mange har siden den gang hevdet å ha sett munken, samt høre messesang og orgelmusikk midt på natta. I denne kirka jeg står rett utenfor nå. Så med munken, orgelmusikk, messesang, alt som skjer i denne kirka her, så tror jeg at jeg sier takk og farvel for nå. Jeg har sykt lyst til å reise tilbake hit, da på kvelden og natta. Så om dere er interessert i det, og gira på det, så må dere gi dagens video en tommel opp. Jeg har sinnssykt lyst. Og kommer da selvfølgelig til å besøke Nidarosdomen om natta, fordi det er det jeg har aller mest lyst til, for å føle skikkelig det uforklarlige vibe tett på kroppen. Oi, se her. Så det er sånn underganger som det her, som freaker meg fullstendig ut. Å vite at i det vinduet der, kan det når som helst stå en munk. Og nå kjente jeg at jeg ble faktisk skikkelig freaka ut av en grunn. Sånn. Små dører. Tenk å komme hit på natta, dere. Og så er det masse ansikter her oppe. Det er så mange små detaljer som er så creepy. Fy søren. Tenk om den hadde blunket nå. Ok, så det er creepy her, selv på dagtid. Det føler jeg skikkelig på kroppen. Jeg synes det er sånn rart. Det er en nydelig kirke, men tanken på alt det paranormale som har skjedd der, det freaker meg fullstendig ut. Så dere vet hva dere må gjøre. Lik dagens video, så skal jeg besøke Nidarosdomen på natta. One eternity later. Ok, så da er vi på en liten shoppingrunde. Klokka den har rukket å bli 3:05. Vi har allerede shoppet litt nedpå her. Og skal veldig snart gå og finne oss noe lunsj. Vi skal til Tyholtårnet. Som sikkert alle dere som er fra Trondheim vet hva er. Regner jeg med? Ja, men du har aldri vært der, har du? Men jeg har aldri vært der, nei. Så jeg har sykt lyst til å se det. Fordi du og Sondre har masse gode minner med det fra dere var små. Ja. Ja, så da har jeg sykt lyst til å oppleve det selv. Så vi skal dit. Finne oss noe lunsj og shoppe videre, så kan vi jo vise dere litt hva vi har shoppet når vi kommer hjem.
Ja, og vi sitter og vi sitter da på Egon, som er 74 meter over bakken. Det leste jeg i stad. Vi har bestilt oss digg mat, og så har vi verdens fineste utsikt over hele byen. Og litt av fun fact også er at denne restauranten, dette tårnet, roterer. Ja, så det tar 1 time kjører rundt hele, og da får man sett hele byen, ikke sant? Ja, yeah? That's great. Så nå skal vi kose oss med litt lunsj. Da har vi fått maten. Jeg har bestilt meg en kyllingkebab med fries. Og så er det en kyllingsandwich med fries her. Så nå skal vi spise og kose oss. Ok, så nå har vi spist en veldig god lunsj. Gått en sykt fin tur. Og nå skal vi spise middag på en asiatisk restaurant som jeg gleder meg masse til. Så da er vi på vei hjem fra en sykt god middag. Som sagt, vi spiste asiatisk. Dritgod forrett med masse forskjellig sånn kyllingspyd, fritert scampi. Ja, bare masse godt. Og til hovedrett noe sånn cashewnøtter, and. Sykt digg. Du bestilte noe østerssaus. Ja, det er digg da. Dritdigg. Så nå er vi så mette at Jeg må bare komme med litt anbefaling. Vi kjøpte smågodt i går, og da skal jeg bare teste en sånn nyhet, eller, ja. Og salt midjust. Dette har nå blitt mitt favorittgodteri. Look at this, you guys. Altså, den ser jo helt grusom ut. Men den er... den er mye. Det høres eklere ut når man sier hva som er i den. Banan og karamell. Hva? Men dritgodt. Jeg skjønner, jeg hater sånn banansjokolade og banantvist og sånn. Men det her is the shit. Løp og kjøp det, det er så sykt godt. Spons. Så. Ja, vær så snill, spons meg. Ok, så da har vi nettopp kommet inn døra. Satt oss ned her på rommet til Josefine, og tenkte nå å vise dere sånn raskt hva jeg har kjøpt de to siste dagene. Ikke noe spennende i det hele tatt, men ja, tenkte bare å vise det for dere, fordi jeg vet at dere synes det er spennende. Først så kjøpte jeg meg en deo fra Normal i lukta, holdt jeg på å si smak. I lukta granateple og sitron. Trengte meg de deo, koster 15 kroner og er dritbra, så trenger du bra billig deo. Til Normal. På Normal så kjøpte jeg meg også løsneiler, fordi disse hadde jo så fine på seg første dagen jeg kom, og jeg synes de var så sykt fine, og de holdt så sykt godt. Så da kjøpte jeg meg dem samme, og gleder meg til å sette på de. Så fikk jeg også kjøpt meg en ny foundation fra Kix, selvfølgelig min all time favorite fra Estée Lauder i fargen Desert Beige. Så da vet dere alle hvilken foundation jeg bruker. Og så kjøpte jeg meg en sånn dip brow fra Anastasia i fargen Taupe, fordi jeg har gått tom for øyenbrynsgelé, holdt jeg på å si. Så kjøpte jeg meg faktisk en kjole som da dessverre ikke passet, men som jeg da tenker at jeg kan gi som en liten påskegave til Emma. Og det var da denne sykt fine kjolen her. Nå så den bare ut som et høl, men den er dødsfin og så sykt meg. Men jeg tror Emma kommer til å like den også. Jeg fikk den jo seriøst ikke over puppa en gang, så ja, da tenker jeg at da gir jeg den til Emma, og så blir sikkert hun kjempeglad for den. Så nå tenker vi å sette i gang med en liten best friend tag, sånn at dere blir litt bedre kjent med Josefine, og rett og slett liksom bare vår relasjon. Så jeg har funnet frem en sånn typisk best friend tag on the internet. Første spørsmål, når og hvor var første gang vi møttes? Jeg begynner å le like mye hver gang vi snakker om det, fordi det er så kleint. Ja, det er best. Vi hadde Tines kleineste møte, og det er sånn, ja. Så vi møttes første gang i 2014, og det er evig lenge siden. Veldig lenge siden. Ja. Jeg var på besøk på Nesodden, og så hadde jeg sånn rørt sammen hele dagen. Og så kom Victoria på besøk, og de hadde... Dere hadde månedsdag! Stemmer, vi hadde én måned. Ja, en annen til. Og jeg og Sondre, vi har et veldig bra forhold, og jeg møtte alle vennene hennes og sånn, og det har aldri vært klient, eller... Nei, nei, og altså, jeg tror ikke Josefine er den mest utadvendte personen i hele universet. Så Sondre hadde liksom forberedt meg på det, at Victoria bare slapp av, liksom, Josefine, hun kommer til å bare bable i vei, så ta det med ro, fordi jeg er litt sånn der, når jeg skal møte folk for første gang. Og så møtes vi, og jeg vet ikke hva som skjedde, men det bare, det snapper bare i feil retning, liksom. Jeg ble dritklein. Hei. Og det var sånn, det var ikke sånn,
Hei! Det var så skikkelig fint. Det er sant. Hei. Begge ville bare løpe vekk derfra, bare aldri ses igjen. Etter det så var vi sånn her, ok, greit. Så skulle jeg konfirmeres i 2015, et år senere. Ja. Så inviterte vi Victoria opp, og så ble jeg med på konfirmasjonen. Og det var vel egentlig der sånn vi møtte. Ja, og ting løsna mye mer, men jeg vil ikke si at det løsna ordentlig før Danmark. Sommerene, fordi jeg og Sondre prøver å bruke sommerene sammen i Danmark. Fordi de er danske, til dere som ikke visste det. Ja, og så kommer Victoria og kommer på besøk og skulle være der i 3 uker eller noe sånt. Og da connecta vi skikkelig. Ja, herregud, da bonda vi som bare rakkeren, liksom. Og siden da så har vi bare... Da er det bare... Blomstret. Hva er favorittfargen til, liksom? Bestevennen? Ja. Din favorittfarge? Svart. Som sjela med. Så sjela. Din favorittfarge? Var det riktig? Nei. Ah, ja. Men jeg skjønner godt at du sier det, fordi det er det eneste jeg går i. Ja. Men jeg elsker babyblå. Det er en fin farge. Ja. Og din, det er grå. Nei, det er det. Grå. Du ser det på Instagramen min. Rød? Ja. Ja. Hva er bestevennen sin favorittmat? Sushi. Og deg? Sushi? Ja. Ja, sushi. Det er derfor vi passer så bra. No. Det er liksom... Vi connecter over food. Vi connecter over food. Hva er favoritt-inside-joken nok, yes? Ok, bare si ordet. 3, 2, 1. I like måte! Oh my god! Ok, vi må nesten fortelle historien. Ja, okay. Dette var faktisk den første gangen Victoria var i Danmark. Den sommeren hvor vi virkelig connecta. Ja. Og dette var i 2015 sikkert det også da. Ja, det var det. Og Victoria, hun har blitt veldig flink på dansk nå. Ja. Eller til å forstå det. Men jeg... Men da, det var så dårlig. Hun skjønte ingenting. Jeg skjønte så vidt hei, liksom. Ja. Det var sånn. Og så hadde vi besøk av masse av familien vår. Og så skulle dere inn på rommet for å hente et eller annet, Og så spør mosteren vår, da, tante vår, spør, ja, skal du inn og sove nå? Spør de til Victoria. Skal dere legge dere, liksom? Ja. Og Victoria svarer, i like måte! Jeg vet ikke, hva var det du trodde de spurte om? Jeg skjønner ikke hvordan du kan få det til å bli det. Og etter det så har det bare blitt en sånn inside joke. I hele familien? Ja, i hele familien. Altså det er sånn, hele den danske slekta går rundt sånn til hverandre. I like måte. Og det er så pinlig. Altså jeg vet ikke hva jeg trodde. Og ja, det har vært så mange flere sånne hendelser. Men vår beste interne joke er vel i like måte. For det er bare sånn. Ja. Åh, hjelp. Den classic. Har vi noen nicknames for hverandre? Det er bare sånn Jossebosse, Josse... Ja. Kanarefuglene. Eller fordi... Altså, du blir jo bare kalt Vick. Vick er Vickster. Som ofte er det bare Vick. Ja, det er Vick. Altså, jeg synes det er uvant å høre folk si Victoria. Ja, i hvert fall når de kjenner det sånn. Ja, for alle kaller meg bare for Vick. Nå er det rart om de ikke kjente opp for det. Hallo! Hallo, Vick! Hva er hverandres største frykt, eller sånn? Oi, jeg vet ikke om min egen en gang. Det ble sånn med meg, jeg. Identitetskrise. Ok, dropp det, liksom. Altså, ok, den her er veldig vanskelig for min del i hvert fall, fordi Victoria hører redd for ganske mye. Altså sånn, i trafikken for eksempel. Hun sånn som kjører i 30 i 50-sone, hun kjører som en gammel bestemor. Nå sier jeg ikke at man skal kjøre over fartsgrensen eller noe sånt her, men Victoria, hun er ekstrem. Sånn å gå over lyskryss og sånn. Det er helt forferdelig. Det er som å ha med seg en gammel oldis liksom ute i byen. Ellers så er du jo veldig sånn her, ja du er jo egentlig redd for alt. Altså sånn, hvis vi skal ut til, hvis vi skal rekke bussen, så er jeg redd for ikke rekke den, så vi må gå liksom 10 minutter for veien. Ja, det er 20. Ja. Sånn som i stan om vi holder på å miste bussen. Og du spurte på bussen, og jeg bare, ja, det er deilig å løpe. Men du er faktisk en litt sånn oldest-trapped in a young body. Men igjen, det er vanskelig for meg også, fordi at jeg føler at du er redd for så ekstremt lite. Det er liksom
kontrasten, altså, vi er den største kontrasten på det punktet der. Bli kidnappet. Nei, jeg vet ikke si det, jeg vet ikke. Her som du ser en hvit varebil, han. Hav, eller sånn, jeg er ikke redd for hav, men sånn, å være alene på åpent hav. Oi, så bare, det visste jeg ikke. Hav, man vet så sykt lite om havet. Sant, ass. Og så er det bare sånn. Nå har jeg fått meg ny frykt. Score! Ok, neste spørsmål. Beskriv to sterke sider til hverandre, og to negative. Jeg kan starte. Ja. Med de negative. Og meg? Ja. En svakhet du har, det er leddene dine, for sure. De bøyer seg og vender seg og popper ut i alle dårlige tidspunkt. Det kommer til trening. Jeg er så fine! Woo! Ja, det var helt forferdelig. Men ja, another story, another day. Leddene hennes er en svakhet, og en annen svakhet du har, det er, jeg vet ikke, det er en svakhet og en god egenskap, men sånn å bekymre deg for ting. Men det er så enig. Ja. Jeg er veldig bekymringsfull. Ja. Det kommer til alt. Det kan være om vi har liksom ljus i kjøleskapet. Eller om du skal et fly, ja, så liksom sånn her, redd for at det skal skje noe på veien. Ja. Så du må liksom dra en time før vi egentlig skal dra. Ja. 5 timer før helst, liksom. Men så er det jo bra å være på den sikre siden nå. Ja. Og to positive egenskaper du har, det er at du er veldig målrettet. Du er veldig bevisst, liksom sånn her. Hvis du setter et mål, så utfører du det. Og så er du bare veldig, veldig snill, eller sånn. Du er veldig imøtekommende, og en person kan liksom ikke møte deg, og så ikke like deg, hvis du skjønner. Du er veldig likbar. Ah. Ja. Takk. Ok, dine svakheter. Første, som jeg klikket på i går. Ok, jeg vet hva du skal si nå. Men bare i mitt forsvar, Victoria skal alt planlagt til minste detalj. Ja, ja, struktur i livet mitt, ass. Jeg er bare, ja. Og det gjelder ikke hun og Sondre. Altså, det er helt krise. I går så klikket jeg fordi jeg satt opp i senga. Nå hører du. Fordi jeg var så sinnet, fordi at dem er så dårlige til å planlegge. Vi er litt mer sånn, jeg tar det som det kommer. Ja, dere er sånn ultra spontane liksom, og bare et, ikke noe stress. Og det er sånn stikk motsatt av meg, ja. Så det, ja. Og den andre tingen er det med tid. Du kan sitte, det er 30 sekunder til bussen kommer. Oi, da gikk bussen forbi. Der er alltid bussen. Men tiden deres, ass, det er bare... Du skal faktisk ikke si noe. Fordi Sondre og Victoria, når de er sammen. Oh my god, dere bruker så lang tid. Det er sånn her, ok, det er mat om 5 minutter. 7 minutter senere, så kommer de opp og spiller de fortsatt på. Og prøver å finne sokken sin, eller finne liksom mobilladeren, eller mobilen som skal ned. Ok, sant. Men, styrker! Ok, men det er så sykt mange da. Men sånn, det jeg liksom umiddelbart tenker på ved deg, er at du er sykt sosial, og du er veldig sånn der, sånn skikkelig likandes, omgjengelig. Du er sånn, du har så lett for å prate med folk. Og det leder oss jo over til neste punkt, at du er så utadvent. Du er sånn, du har så sykt bra utstråling. Så alle er bare sånn der, du er sånn en sånn magnet. Shoop! Alle bare elsker deg, og alle snakker om deg, og du bare skinner som en stjerne. Herregud. Siste spørsmål. Hvor kunne du tenkt deg å bo i fremtiden? Og svare for hverandre? Ja. Du kunne tenkt deg å bo i Danmark. Hvor er det Danmark? København. Ja. Ja. Du har lyst til å reise litt rundt, bo litt forskjellige plasser, oppleve forskjellige kulturer og sånt. Men helt ærlig så tror jeg du kommer til å sånn, vente på å sånn, slå deg ned, kanskje. Slå. Ja. Eller ned sånn. Ja, det tror jeg altså. Enda på nesen kanskje. Men liksom, mine yngre år. Oi, reise rundt da. Da kunne du bodd i, jeg tror jeg hadde lyst til å bo i, ja du også hadde lyst til å bo i Sjøven. Veldig. Så kanskje i London. Mm. Ok, så da avslutter vi dagens video. Vi håper dere likte dagens video. Følg med oss 24 timer i Trondheim. Nå tenker vi å gå ned, se litt på serie, spise godis, og bare kose oss resten av dagen. Jeg skal hjem i morgen, så vi må nyte our last day. Så ja, tommel opp. I dagens video, en tommel opp om du likte den. Legg inn en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!
Bam!